Hei, mitt navn Tørres Bakke. Jeg underviser matematikk på forkurset i Alta, og jeg administrator for denne Discord-serveren som kan tilby dere regnehjelp i matematikk. I denne videoen så skal jeg forklare hvordan du kan bruke mattehjelpen på Discord. Hvordan du finner frem dit, og hvordan du skal bruke hjelpen der inne. Samarbeid er viktig. Både i arbeidslivet, når dere skal ut i jobb, så må dere jobbe med ulike partnere, søke hjelp fra ulike steder, og dele ressurser med andre dere jobber sammen med. Og under studiene, forskning viser at de aller fleste lærer mer og bedre av å samarbeide og diskutere med andre, enn bare ved å jobbe på egen hånd. Og under studiet så har du mange hjelpere, medstudenter, lærere, studentassistenter. Og på Discord så kan alle disse møtes. Der kan du få hjelp og diskutere med andre, uavhengig av tid og sted. Så målet er jo da at Discord skal være studentene sitt eget læringssamfunn. For å komme i gang med Discord, eller for å komme inn på serveren rett og slett, så trenger du en invitasjonslenke. Denne vil du finne på ditt Canvas-emne, og hvis ikke du finner den der, så spør du din lærer, eller din foreleser på det emnet. Lenken kan se ut sånn som det her. Man klikker på den for å komme inn. For å komme inn dit, så må man være registrert som Discord-bruker. Så hvis man klikker på det her og ikke har vært Discord-bruker, så vil man få da en invitasjon til å registrere seg som Discord-bruker. Det finner man på den lenken her hvis den ligger der, eller rett og slett ved å google Discord Getting Started. Så man googler det, så får man opp dette som første trinn, sannsynligvis. Getting Started, Discord Support. Der får man da en oversikt over hvordan man kan få Discord-appen, som er veldig grei å bruke, hvordan man skal lage en konto, og så videre og sånt. Så de som ikke er Discord-brukere, dere får se nøyere på den siden her. Når du er registrert Discord-bruker og klikker på lenken, så kommer du til denne åpningssiden. Her kan du velge da hvilket kurs du vil følge mattehjelpen på. Matte 1, matte 2 eller matte 3. Du kan altså velge flere, at du vil følge med på flere, men det mest interessante er selvfølgelig det kurset du går på. Du må velge et av disse. Hvis du nå velger matte 1, så kan man gå videre. Da får du et sett med regler, noen korte regler for hvordan man skal oppføre seg på den serveren her. Du skal bidra til at alle samtalene foregår i en vennlig, positiv tone. Det skal være trygt og føles komfortabelt å være her inne og prate med folk. Du skal ikke snakke nedsettende om andre. Unngå politiske og religiøse og andre touchy diskusjoner. Denne serveren her er først og fremst for matematikkhjelp. Det finnes masse andre steder på nett man kan diskutere disse tingene hvis man vil. Og selvfølgelig ikke poste ulovlig eller støtende innhold eller lenker til den type innhold. Når du klikker på fullført her, fullfør, så har du godkjent disse reglene. Du kan da risikere å bli kastet ut hvis du ikke følger disse reglene her. Når du da går videre, så kommer du inn hit. Her står selvfølgelig ikke mitt navn, men ditt navn. Og dette bør du gå gjennom før du begynner å bruke serveren. Selv om du er vant på Discord, så står det en del viktige ting her. Først les gjennom veiledningen. Her er det en oversikt over disse kanalene her. For det er her disse kanalene man bruker til å prate sammen. Og her står det hva disse kanalene inneholder. Regler, det er åpenbart at den kanalen inneholder regler, så ikke noen forklaring der. Og så står det litt nedover. Så dette her bør dere se på da. Veiledningen er viktig å lese gjennom. Der står det hvordan man skal bruke mattehjelpen. Og så er det en oversikt over regnehjelpere. Og så er det da en kanal for å kunne prate om ting som angår studiet generelt. Ikke nødvendigvis akkurat regnehjelp, men man har kanskje andre praktiske spørsmål om studiet. Så er det da tre kanaler. Regnehjelp for de som tar matte 1, matte 2 og matte 3. Og her hadde jeg kun valgt å følge matte 1, og da er det kun den som kommer opp. Så hvis man vil følge med på flere, så må man velge flere av disse. Det kan man senere gjøre på den som heter kanaler og roller. Man kan gå inn dit, og så kan man velge til flere hvis man vil.
Så det da talekanaler der dere kan snakke sammen eller ha videosamtaler. Loungen sånn for løst og fast prat, et slags pauserom på en måte. I de arbeidsrommene kan dere gå sammen mindre grupper og diskutere matteproblemer direkte med hverandre. Eller dere kan også be om å få snakke med en av regnehjelperne våre der inne. Og oversikten over regnehjelperne finner dere her. Det kommer kanskje flere til etter hvert. Men der kan man alltid se hvem man kan spørre, og disse kan man også sende direkte spørsmål til hvis man vil det. Ellers vil jeg anbefale at man bruker kanalen til sitt fag for å diskutere, for da vil man få svar fra de andre studentene også. La oss se nærmere på reglene her, for å si hvordan vi skal bruke den. De generelle reglene for nettvett har vi sett på. Det var de man måtte si ja til. Og så, når du ønsker hjelp her inne, så forklar hva du trenger hjelp til og hva du har prøvd, og legg gjerne med et bilde av oppgaven og forsøk på utregning, hvis du har det. Så ikke be om et løsningsforslag direkte, men be om hjelp til å komme videre på egen hånd. Og hvis du vil hjelpe andre, så pass nå på å alltid være positiv og vennlig. Spør hvilke løsningsmetoder som er prøvd, og så foreslå mulige veier videre, eller tips om en lignende oppgave. Og så prøver du å forklare hvordan de kan få til dette, hvordan de kan gå videre. Og du må alltid sjekke om de har skjønt det du skriver. Så altså ikke gi direkte løsningsforslag, men hjelp folk til å finne ut av ting selv. Og når du ber om hjelp, så skal du ikke forvente direkte løsningsforslag, men du skal få hjelp til å løse problemene selv. Det er kanskje det viktigste med den serveren her. Og bruk gjerne kanalen for faget ditt til å diskutere, i stedet for bare å sende direkte meldinger til hjelpere. Det er ikke alltid lærerne eller regnehjelperne er til stede på Discord og kan følge med, men det er alltid en medstudent inne der som kan hjelpe deg videre. Her et eksempel på en samtale. En som stod fast på en oppgave og trengte hjelp. Så kommer det da noen forslag til hva man skal tenke, hvordan man skal tolke oppgaven. En skisse, så diskuterer man litt videre hvordan er det man løser dette her, hva har du tenkt på. Man regner at man gir noen tips, noen spørsmål for så at den som trenger hjelp skal finne mer ut av ting, og så videre, så diskuterer de nedover der. Disse her diskusjonene er jo tilgjengelige på Matte1-kanalen for alle, og der kan man få tips selv også hvis man holder på med lignende oppgaver. Og bruk gjerne bilder. Det trenger ikke være bedre bilder enn her, så lenge det går an å se hva man gjør. Bruk mobilbilder, eller legg ut PDF-filer, eller hva dere vil. Eller man kan samtale i disse arbeidsrommene og vise video. Og hvis dere er litt usikre på hvordan man skal gjøre disse tingene her, så kan man gå til serverveiledningen igjen. Her er snarveier til både veiledningen og reglene. Veiledningen forteller altså noe om hvordan man skal bruke kanalene, eller hvilke kanaler som der, og hvordan de skal brukes. Reglene forteller litt om hvordan vi skal bruke regnehjelpen, hvilken type spørsmål vi skal stille, og hva du kan forvente. Og ønsker du å være med på flere diskusjoner, så kan du da velge til flere matematikkfag. Kanskje du går matte 2 eller matte 3, og husker ikke helt hva du gjorde i matte 1 og må gå tilbake til å sjekke det, da kan du velge inn flere hvis du vil. Så håper dere får god nytte av denne hjelpen her. Der er allerede en god del aktivitet her, og mye hjelp å hente. Og man får raskt hjelp, og det er alltid noen som kan svare. Da ønsker jeg dere lykke til videre med studiene, og husk, samarbeid er viktig, effektivt og nyttig for god videre læring.